Har du lyst til å forstå hvordan digitalisering skjer? Og forstå hvordan digitalisering former samfunnet? Da er den nye læreboken «Digitalisering, samfunnsendring, brukerperspektiv og kritisk tenkning» noe for deg. I boken kan du lære om hvordan digitalisering former ulike deler av våre liv. Kan digitale system gi oss bedre helse? Hvordan endres arbeidsdagen av digitale verktøy? Hvordan skal vi forholde oss til personvern? Og hva skjer med vår identitet og kultur når den går via internett og skjerm? I tillegg til svar på disse spørsmålene, får du også i denne boken nyttige fakta om digitalisering, kritiske modeller å tenke med, og små eksperimenter som du som student kan prøve ut i hverdagen. For eksempel å teste ut hvordan en psykologtime oppleves når psykologen er en chatrobot. Boken gir deg analytiske verktøy som du kan ta i bruk i eget liv, og som vil hjelpe deg å forstå digitalisering. Enten den digitaliseringen skjer på jobb, i studiene eller på hjemmebane. Målet er at du skal lære å tenke kritisk om samfunnsendringer som digitalisering bringer. Bestill boken her, eller bruk denne lenken for å få en gratis smakebit.